show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside, come inside. Come inside, the show's about to start. Klockan är... Unnskyld. God morgon, god mandag, velkommen til værbloggen. Jeg følte meg både litt omtåket og litt sånn mandagsmorgen blues i dag, når jeg lagde TV Arel-bloggen. Jeg ble kanskje litt vel negativ. Nei, jeg er ikke så misfornøyd. Alt i alt. Det er klart at folk har ting å gjøre på nå i jul og nyttår. Seertallene tar seg sikkert opp. I dag hadde Knut fokusproblemer på videoen sin. Jeg hadde litt problemer med teknikken. Vi skulle egentlig tatt en 600-rom i går, men jeg får det sikkert til i kveld. Så vi har ikke noe innslag fra Knut. Men vi kan jo se på Sigurd hva han har å by på. Når sporten du kommer med leker til kai, og det hegler og snør sånn i midten av meg. Ingen tvil, så er du her i Stavanger. Hvis skader du går i fotler i seng, er det pøp på hvert hjørne, da føler du trang til å se. Nå vil jeg være. Her er NRK Dagsnytt klokka 9. Alt tyder på at smitte med omikron-varianten av koronaviruset gir mildere sykdom enn delta-varianten. Det sier Tyra Grove Krause, som er faglig direktør ved det danske folkehelseinstituttet, Statens Seruminstitutt, til dansk TV2. Krause sier også at faren for å bli lagt inn på sykehus blir halvert ved omikron-smitte sammenlignet med delta-varianten. Hun mener Danmark vil nå en smittetopp i midten av januar, og at smittetrykket og presset på sykehuset vil lette etter dette. Ja, det hørtes jo riktig oppløftende ut videre Eidhammer. Jeg håper det stemmer det. Men Harald Sandberg, han sa et eller annet om at det faktisk fører til en del sykehusinnleggelser allikevel. Det er så smittsomt at det smitter svært mange, og dermed blir det mange innleggelser. Koronatallene nå, det siste døgnet, er det registrert 2907 koronasmittede i Norge. Det er 693 flere enn samme dag i forrige uke, og smittetrenden er synkende. I går var 314 koronapasienter innlagt på sykehus, 19 flere enn dagen før. 107 av pasientene ligger på intensivavdeling, og blant dem er 74 på respirator. Og helsedirektør Bjørn Gullvåg sier til P4 at det kan gå mot nok en 17. mai uten barnetog og store selskaper. Kollega Halvard Sandberg, hvorfor er utsiktene så usikre? Det er fordi at vi vet enda ikke hvordan omikron vil oppføre seg her i Norge. Vi har noen sånne indikasjoner fra Danmark og fra Storbritannia, hvor at det ser ut som at jo da, det havner mange på sykehus dessverre, fortsatt, men det er veldig få av dem som trenger intensiv behandling. Det virker i hvert fall sånn som kurvene er nå. Så vet vi fra vitenskapelige studier, og det kan nesten slå fast nå, at det er en mildere variant av koronaviruset. Den har det med å sette seg fast i halsen, mye mindre enn gjør i lungene. Og det betyr jo det at den ikke er så dødelig sykdom, for det er liksom det når den kommer i lungene og lager mye skader der, det er da virkelig koronaviruset er farlig. Og i liten grad gjør omikron det. Det vet vi nå. Det vet vi nå. Hva blir konsekvensene av det? Konsekvensene av det er at det er så mye mer smittsomt. Det er der. Hvor mye mer smittsomt, det vet vi ikke. Og så vet vi ikke nøyaktig hvor
mild den egentlig når den kommer opp I aldersgruppene I Norge. Hvis den veldig smittsom, jeg snakket nettopp med statsministeren I landet om dette her, og han bekymret for det at hvis den veldig smittsom, men gir likevel lavere alvorlighet av sykdom, så har vi likevel et kjempeproblem. For det de store tallene, dette har vi terpet på dette her de siste ukene, det de store tallene, og vi vet enda ikke hva disse store tallene vil fortelle oss. Og da går vi på marginene, altså sånn, hvis den en tredjedel så farlig som delta-viruset for de som over 60 år, så kanskje vi takler veldig mye smittespredning. Hvis den halvparten så farlig som delta-viruset for de over 60 år, så kan det hende at sykehusen ikke takler det. Det som det der vi ligger. Kort til slutt, hva viser tallene nå? Omikron I ferd med å ta over? Ja, altså den ferdig med å dominere I hele Norge, det absolutt, og Folkehelseinstituttet forventer at det kommer en eksplosjon I smitte de neste ukene. Men vi får se om de har rett. Takk til deg, Halvard Sandberg. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre, kanskje. Ja, kanskje det. Jeg får se. Jeg håper det beste. Håper det går bra. Jeg jo selv litt bekymret for to ting som rent egoistisk. Da. Det en planlagt tur til Playa del Inglés. Sånn, rett og lov det til Ha. Til Arana. Ja, til Arana. Det ikke rart at det folk sier Playa. En gles I stedet for. Og så også en tur til Norge. Vi har jo planlagt å kjøre Goldie. Så dere så på gaden forbi Sigge og tilbake til Norge I mai eller juni. Men det krever jo gode smittetall da. Så vi får se. Nå skal dere få se. Jeg sa at vi ikke skulle vise TV Arel. I morgen så var jeg så omtåket at jeg ikke helt huskte forskjellen på meta eller beta. Da kom en metablogg. En blogg om å blogge. Jeg var I litt dårlig humør, jeg beklager det. Men det stiger etter hvert. Endre kommer ned, og da stiger humøret. Ha en koronafri dag, alle sammen. Ja, da var vi visst I gang på Twitch. Jeg må komme med en beklagelse og en feilretning. Jeg har en talefeil, eller tanefein. Jeg kan ikke si en, eller... Nei, I morges da tok jeg jo hjertemedisinen min. Blant annet beta-blokker. Og jeg tenkte at jeg skal I hvert fall ikke lage en beta-blokk. Jeg skal lage en beta-blogg. Men det var jo der hele feilen stengte. Jeg skulle lage en metablogg, var det jeg skulle gjøre. Metablogg, en blogg om å blogge. Og en film om en filminnspilling heter selvfølgelig en metafilm. Så jeg beklager den forsnakkelsen. I opplastingen til YouTube, der vil dere oppleve noen rare klipp I lyden. Det der jeg har rettet det. Så jeg beklager. Dere får ha en best mulig mandag alle sammen. Det ikke mer champagne igjen nå. Det mange dager siden fyrverkeriet stoppte. Her meg og deg. Føler oss kanskje litt lost, kanskje vi litt nedstemte. Det jo slutten på den tiden hvor det var mange seere på bloggkanalen min I alle fall. På YouTube.
dette har jo stupt noe utrolig. Det er nesten ingen som ser på lenger. Jeg tenkte jeg skulle lage en beta-blogg, jeg. Ikke beta-blokker. Det er noe sånn hjertegreier, det. Nei, en meta-blogg. Altså en blogg om å blogge. Som er et behind-the-scenes-blogg. Noe som... For eksempel... Kona til Coppola sin Heart of Darkness, det er jo typisk... Metafilm. En film som handler om en filminnspilling. Altså, en film som handler om en film, han heter... Metafilm. Det visste sikkert de fleste, men det er overraskende hvor mange som ikke vet det også, så derfor er det greit å si at det... Meta. ...betyr i den sammenhengen en slags bakfilm, en bakblogg, en blogg om å blogge. Så det er beta-filmerne? På kino var den franske natteffekt. En av de aller beste. Beta-filmerne. Den heter Living in Oblivion. Kamera går heter vel den bare på norsk. Den er helt fantastisk bra. Living in Oblivion, ja, hvis du klarer å få sett den, så... Du kommer til å le, du kommer til å le. Ja, for det er ikke rett det. En metablogg. Tenk trengt å være så veldig trist. Han kunne jo fortalt om den store suksessen du hadde hatt som videoblogger. Men det er ikke det som skal skje i dag. Nei, jeg våkna i dag og sjekke gjennom. Ser at det... Hverken hovedkanalen min har hatt særlig mange visninger. Værbloggen har hatt uvanlig få visninger den siste uka. Helt utrolig groteskt lite. Og det er noe så sin sak, men det var ikke en eneste kommentar som var skrevet til gårsdagens blogger. Den siste kommentaren er fra... Herr Risanger, som jeg setter pris på, som har skrevet en kommentar på hovedkanalen min om isolasjon og sånt i forbindelse med koronakrisen, og jeg er jo enig med han i hans utsang der. Det er både noe dritt å måtte være i isolasjon, og det er nødvendig og riktig av hensyn til andre, og ikke bare av egoisme. Og på værbloggen, der er det egentlig en voldsom koselig, lang, gode kommentarer av Ranvei. Satte voldsom pris på den, Ranvei, hvis du nå skulle finne på å se denne her bloggen her, da, som jeg, så vidt jeg kan forstå, bare kommer på... Jeg legger den vel ut på YouTube, på den YouTube-kanalen som heter TV Arel. Vlogg på norsk. For du vet, jeg har jo... Mye for at jeg hadde nå. Tre stykker som fulgte meg på Twitch. Det er jo en økning det da, ifra bare TV Sindre. Hei Sindre. Du ser den i hvert fall på, om du ikke akkurat gjør det nå. Det er en som ser på nå, men den vedkommende har ikke identifisert seg. Det står ikke noen ting i chattestrømmen. Vet du at når jeg spiller av opptagene mine, som for eksempel i går, hvor det var litt aktivitet i chattefeltet, så står det da sånn, avspilling av chat står det der på Twitch. Men det står bare det, det kommer ingen tekster opp, det er noen som vet hva galt jeg har gjort da. Altså, det er når du våkner om morgenen og... Vel, greit nok at du får sett videoene, men at det ikke er noen som har kommentert... Det tar på en måte litt av motet fra deg den morgenen, så jeg vet jo at værbloggen i dag blir både veldig kort og enormt uinspirert. Jeg kommer nok ikke til å legge dette her med værbloggen, tenker jeg, for jeg har ikke lyst til å bli oppfattet som sutrete.
Altså, uansett hva du lager på YouTube, så får du stort sett bare negativ kritikk, ikke konstruktiv kritikk. Altså at det er bare, det er helt ubegripelig hva folk kan få seg til å skrive. Det er så fientlig og umenneskelig at sånn sett er det nesten greit å ikke ha kommentarer. I en periode så hadde jeg jo skrudd av hele kommentarfeltet, for jeg ble dårlig hver morgen av å se kommentarene. Nå har YouTube sagt at de automatisk skal mute alle de kommentarene, så jeg slipper å se de. Det har vist så langt fungert, men YouTube har jo i tillegg slettet en del kommentarer som definitivt ikke skulle vært slettet. Alle som skriver et eller annet om Twitch, bortsett fra meg selv, har blitt slettet. Jeg vet ikke hva YouTube har mot Twitch. Det er jo en konkurrerende kanal, så de har vel ikke lyst til å drive reklame for en konkurrerende kanal. Som videoblogger så... Jeg begynte vel egentlig som filmblogger, som svært barn, som barn, 2-3 år gammel, første gangen jeg brukte et 8mm videokamera, og har egentlig fortsatt med det hele veien siden. 8mm, de var jo ikke akkurat, jeg kan ikke kalle det for blogger, det var jo personlige dokumenter. Men du måtte jo kalle den hele familien og slå av lys og sette opp lærret og vise dette på et lærret, så det var jo nok så sånne omstendige greier. Så blogg, nei. Men bruk av videokamera, ja. Jeg startet i 2-årsalderen, som sagt. De aller første opptagene mine er litt vinglete, litt ustabile. Men det blir fort mye bedre. Video, jeg var vel en av de første i Norge som fikk meg det. Før det gikk an å få seg det, så var jeg ute og lånte ut av Nordsee-basen. De hadde så mye videoutstyr, så jeg kjente en der, så jeg fikk låne både kameraer og opptaker av, men det var jo denne Numatic-formatet det, som var jo et for så vidt et profesjonelt format. Jeg hadde noen såpass store kassetter. De varte en time. Senere så kom det et hjemmeformat som heter Philips VSR, det kjøpte jeg også inn som en av de første i Norge. Og ja, det hadde i hvert fall voldsomt god kvalitet, det var full oppløsning det. Det var ikke noe sånn VHS med reduserte billedkvalitet. VHS kom jo litt senere, men det hadde jo en revva billedkvalitet, jeg likte aldri VHS. Men... lagte jo en god del ting på VHS allikevel, for det var jo det folk hadde. For da gikk det plutselig an å begynne en slags form for videoblogging. Du spilte en kassetter, og så sendte de rundt til folk, for alle hadde jo en VHS-spiller, så det var noe alle kunne spille av. Så da begynte jeg å blogge med å sende rundt videokassetter. Alt i alt så ble det vel sendt rundt en 20 kassetter sånn i snitt da, det var litt varierende etter hva de handlet om, og sånn, vurderte hvem som hadde interesse av de som stod på vennelisten min. Senere så kom jo DVD, og DVD det har jeg blogget mye på. Lagt en 25-30 opp imot 50 kopier av og til og sendt i posten fra bobiltur i Spania. En hel del av de. De aller fleste av de ligger faktisk på YouTube. Jeg synes de er ganske gode, jeg. Billedkvaliteten er litt sånn gammeldags, men det er så. Når det er gode kommentarer, når det kunne vært enda mer kommentarer, det er noe så. Men det er god musikk, og det er godt fotografert, det er godt redigert, det er praktisk talt ingen jump-klipp i en eller annen. Så gjelder det sånn senere da, etter det, så kom jo da YouTube, og da så jo jeg muligheten i å begynne å bruke YouTube. Jeg lastet jo først opp alt med hatt av TV-historiske klipp fra ETV-tider, og jeg har også en kanal som heter Radioarkivet, hvor det er mye opptak fra gamle piratsendinger, både fra Stavanger og Sauda, eller hele meg fra Sauda. Jeg sendte jo fra Sauda, men jeg vet ikke helt. Helt om det klippet er med. Men jeg er fra Stavanger og Sandnes,
Oslo og Molde over opptaket fra Piratradio. I Stanger der drev vi jo piratsendinger med politisk innhold med mål til å knikke NRK-monopolet og lyktes. Jeg sier det, vi lyktes. Jeg har snart drukket opp to kaffekopper her. Men det gjør sånn. Jeg kan ikke klare en skvett til. Nei, jeg må si vi lyktes med å oppheve NRK-monopolet. Men det var jo, for så vidt ikke noe med saken å gjøre, det har ikke så mye med videoblogging å gjøre. Nei, men drev altså som sagt og sendte DVD-plater når vi var ute på tur med bobilen og alt, de ligger på YouTube. Siden så fortsatte jeg på YouTube og lagde blogger, men jeg tenkte det at det, hva jeg sier, mine privat og sånt, det er jo ikke så interessant for folk flest. Så jeg så på, det var jo meningen at de skulle ses av 16 venner. Så når jeg så at de var blitt sett over 16, så tok jeg rett og slett og slettet de fra YouTube. Ettertid så vil jeg jo si at det var litt håpløst gjort, for ingen av mine gamle blogger finnes dermed på YouTube. Men de var nok ikke noe gode likevel da. Det var sånn enkamera-greier hvor du bare, ja, alt fra et minutt til to minutter viste en situasjon eller kom en uttalelse. Noen av de ligger jo på YouTube da, men de aller, aller første, skal man si, det første året har lagt med sånne blogger, de sletter jeg faktisk. Det var litt dumt. Jeg tenkte at det hadde jo ingen interesse for ettertiden. Men det har de gjerne egentlig heller ikke, altså, men jeg skal i hvert fall hente mer kaffe, så skal jeg kjenne bare det som snakker til telefonen her nå. Begynner å få humøret å stige, men jeg må si jeg ble veldig, veldig skuffet av det. Både mangelen på kommentarer og avvisningstallet på begge de to kanalene mine. Når det gjelder den der TV-Arl-kanalen på YouTube, så må jeg tilstå at jeg har ikke sjekt det. For det regner jeg med, altså, jeg ligger temmelig nær null, men nå skal jeg hente kaffe. På YouTube så klipper jeg vekk kaffe i pausen. To kopper kaffe til bør vel holde. Men det står nedi der at det er en som ser på. Er det sant? Eller er det meg selv som ser på meg selv? For jeg har aldri streamet på Twitch uten at det står et ett-tall der. Og vel, jeg har ikke så mange som følger meg, og at noen av de skal være våkne akkurat nå. Vel, det kan jo tenkes, det er ikke så tidligt. Det har vært et par dager hvor jeg har startet veldig tidligt. Og likevel har det indikert en seer. Er det sant, eller er det meg selv som blir indikert som en seer? Det kunne vært veldig interessant og visst. Ja, dette med blogging, ja. Jeg gjorde det jo i mange år. Tok det ikke så veldig høytidelig. Så kom den der Charlie Hebdo-saken. Da ble det jo full krangel, altså. Ikke sant? Vi kan jo ikke forsvare hverken muslimsk terror eller angrep på ytringsfriheten. Og det å kunne lage karikaturer, det er en del av ytringsfriheten. Det er noe man har rett til å gjøre. Så jeg forsvarte den retten og mottok drapstrusler fra muslimer og YouTube foretok seg svært lite, og det har, må jeg si, altså det har senket min terskel
for å akseptere ting som kan som i det hele tatt kan tolkes i negativ retning som veldig liten. Så det ikke så mye til som skal til før jeg sletter og blokkerer deg på YouTube, hvis du uttaler deg som etter det jeg mener en drittsekk. For, ja, kan jeg si at, hva heter han der i Nissen på Låven? Han så utgav, ja, han så var vokalist i Gestapos sportsverein. Han som hadde gitt ut tre plater, han hadde brent tre plater. Ja, det hadde brent tre plater. Tre seder. Tre seder, ja. Det er brent tre seder. Reno? Ja, Reno. Jeg sier sånn som han. Bevisbyrden ligger på deg. Alle danses min fiende inntil du viste at det ikke var det. Ja, ja, ja. Du er min fiende, fiende inntil du var motbevist. Det var et navn på et band. Gestapo Sportsverein. Men de har altså utgitt eller brent et par CD-plater. Men hørte du Freddy Fender da? Freddy Fender, ja. Han som fikk en CD. Endre, jeg holder på å lage en litt triste blogg nå, jeg, om... Det er jo sånn at jo, ikke sant, jeg klarer ikke å være trist lenger om gangen. Jeg prøvde å fortelle hvor forferdelig trist det er å sitte i ensomhet og lage videoblogger. Men jeg sitter ikke ensomhet nå. Nei, nå kommer du ned, så nå blir det jo veldig hyggelig her. Mye kjekkere enn det. Nei, men noen ganger så går det jo an å ta det litt rolig i kommentarfeltet, det gjør det. Og i perioder har jeg måttet skru av kommentarfeltet. Og på en kanal på Spania-bloggen, der er det vel fremdeles avstilt, for at jeg har ikke klart å komme meg inn og fått aktivisert igjen, men det skyldes at den maskinen, den holder på med noe annet på, så jeg klarer ikke å gjøre det før om... En drøye måned faktisk, men det går nå sakta å kommentere både på hovedkanalen min og på TV-Arel-kanalen og på VR-kanalen, og så er det nok av muligheter å kommentere, så ikke skyld på det. Vet du hva VR har fått varslet i dag, Endre? Det har jo vært ganske bra og varmt vær i de siste dagene. På nyttårsaften hadde vi 20 grader. Vi skal jo bli 18 i dag. 18 grader i dag, ja. Det er ikke så galt det heller til å være i starten av... Unormalt mye. Ja, egentlig unormalt mye. Altså, skal det vel være halv sol også, skal det ikke det? Ja, sol. Bare sol, bare sol. Sol. Ja, ikke de første timene, men fra klokka 12 skal det være sol. Fra klokka 12, da blir det sol. Det er sommer, det er sol. Nei, det er ikke sommer. Det er heller ikke søndag. I går var det visst det, eller er det? Ja, det var søndag i går, for det er mandag i dag. Vet du, med denne koronaen så går sånn til, sånn rundt i koronaen, holdt jeg på å si. Det er ikke lett å holde orden på dagene. Dagen er nesten like. Jeg har lyst til å reise ifra. Nei, det er ikke akkurat det Finn Kalvik synger, og han synger at hotellene er nesten like. Best å reise ifra, uansett standard eller mat. Ja, ja. Artistene har vel hatt det ganske kjipt om koronaen, de også, men jeg synes de har en tendens til å overdrive. Altså, det er ikke de som har hatt det kjipest, for de har hatt anledning til å ha konserter med vekten opp redusert publikum, mens vi andre, vi har jo bare vært nødt for å sitte inne. Formen min er så dårlig at... Men, bare for å avslutte dette her med... Denne metablogg-historien min, så... Det var egentlig hyggelig å lage blogger.
svært lenge, til tross for at muslimene hadde gått amok. Det som gjorde at det ble veldig uhyggelig, det var når vi satt nede i Sevilla, den 12. mars i fjor. Nei, forfjor ble det faktisk nå. 12. mars i... 11. mars, jeg justerer. 11. mars 2020, da satt vi i Sevilla, ser på smitteutviklingen i Europa. I Norge har de ikke hørt om korona. Vi ser på smitteutviklingen. Vi sitter med billetter til å reise til Gran Canaria, til San Bartolome, til Rarana. Ikke det riktig uttalt, det er så vanskelig til jorda, synes jeg. Det er bare, egentlig bare på grunn av at jeg sier det så sjeldent. Men det heter San Bartolome de Tirajana. Ja. Ikke løya til folk heller sier pleie en gles. Det er litt lettere det. Det er litt lettere det. Vet du? Formelt sett så er det jo ingen sted som heter Playa Inglés. Akkurat så det er ingen steder som formelt sett heter Costa Brava eller Costa del Sol eller noe ting sånt. Ikke formelt sett. Det er sånn Cosas Turisticas, som de sier. Turistgreier. Men de står jo på kartene, så de er jo sånn halvoffisielle uansett. Og Costa Blanca og... Ja. Det er noe dunking borti her som betyr at Endre har lyst til at jeg skal forlate dette her ved ikke alt for lydtette studio og gjøre noe annet. Fikk jeg avsluttet historien min? Nei, jeg gjorde ikke det. Det var da, når vi satt i Sevilla, at de begynte å si «Åh, dere er dumme i hovedet!» Jeg redder et lite virus. Tør ikke reise til Gran Canaria. Redd haver, dumme i hovedet. Jeg fikk så mange ubehagelige kommentarer på Facebook at jeg slettet over, hold deg fast, over 1100 såkalte venner slettet jeg på grunn av deres oppførsel mens vi satt i Sevilla. Dagen etterpå, da holder jo Erna pressekonferanse om lockdown i Norge. Så da fikk pipa en annen lyd. Da var det så mange som beklagte det de hadde skrevet. Men det var allerede skrevet, så det var for sent. Jeg hadde sett det. Og det er umulig for meg å ikke huske noe jeg har sett. Altså noe jeg har opplevd. For eksempel faenskapet til Åse Kleveland, så jeg fremdeles reagerer like sterkt på. Jeg kan jo ikke glemme det. Hva slags menneske skulle jeg vært hvis jeg kunne glemme det Åse Kleveland har gjort mot meg og mot kulturlivet? Ikke sant, jeg kunne ikke glemme sånne viktige ting. Jeg fatter ikke hva dere tenker på, dere som mener at jeg skal glemme det, ærlig talt. Jo, det som preger livet mitt, det er jo Åse Kleveland. Og nå altså, mangel på kommentarer på YouTube. Jeg håper at det blir bedre. Kanskje til og med at seertallet øker litt. Vi får håpe. Dere får en best mulig dag alle sammen. Så får vi se hva vi finner på i dag når det gjelder værbloggen. Foreløpig er det noe kålsvart ute, så det er litt tidlig å begynne å tenke på. Nei, ha en koronafri dag og ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal trykke henne nå, jeg. Koronafri dag, så får vi se om vi ikke får stopp dette. Nå tog et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.
Stopping by Woods on a Snowy Evening by Robert Frost. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village, though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near. Between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sound's the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, dark, and deep. But I have promises to keep and miles to go before I sleep. And miles to go before I sleep.